Vet ikke hva jeg har og hva jeg ikke har. Har jeg bukser på meg? Du vet at du er den eneste artisten du vet, som jeg har som helst ikke vil være på TV eller radio. Ja, ikke det? Fantastisk. Det er faktisk en eksklusivitet. Ja, jeg har gitt ut 150 plater, men det finnes bare én Terje Nilsen. Jo, men det. Så det er jo fascinerende. Ja, det funker jo like da. Ja, det gjør det. Ja, ja. Det er yin og yang. Det er aksjon og kontraksjon. Ja, ja. Det er... Men det blir fine låter. Ja, man får ganske mye oppmerksomhet av å ikke få oppmerksomhet, rett og slett. Nei, han snakker ikke med noen, altså. Ikke sant? Nei, det kan du. I stedet for å spreng fra program til program, og prate bare overfladisk dritt om været og hva du skal gjøre i sommer. Det er for helvete ikke noen noe med hva jeg skal gjøre i sommer. Dritt og dra, sier jeg. Det blir aldri det samme, så jeg går ikke ut som inn nå.